Hei alle sammen, hjertelig velkommen tilbake til Ole Sips julekalender, og i dag er det den 12. desember. Og i dag så tenkte jeg vi kunne spille litt Build a Boat. I dag så var planen å bygge en, er det hovercar dette? Jeg tror det. Og så kan vi lage fire sånne. Akkurat oppå der. Sånn. Grunnen til at jeg har de klossene her er for at den har en sånn stoppeplass, sånn at den ikke starter å, ja. Nå må jeg bare gjøre det sånn at de hjulene her spinner dritsakte. Sånn. Og så lager jeg et vindu. Collision off, og der. Så nå går det an å gå gjennom her. Ja. Og så lager vi et sete her. Da har vi 0,8 da. Nei, 0,8. De her lysene må være gul. Eller hvit. Vi får oss fram, og så får vi oss tilbake. Og så får vi oss... Nei. Sant. Nei. Det er veldig mange andre og bedre måter å lage en hovercar på, men det er hvertfall sånn her jeg laget den. Sånn. Og den her må ha collision. Save, der ja. Give it a try. Jeg håper det kan være lett med. Ja, hvis jeg gjør sånn. Sånn. Oi! Det funket jo. Det funker jo litt da, frem til det skjedde. Load. Ok, vi prøver en gang til. Hvis ikke det funker, så prøver vi senere. Og så får vi oppgradere den litt.
Ja, det var det vi hadde for i dag. Like videoen og abonner på Navnet Sykehjort allerede. Og så ses vi i morgen. Ha det bra!